Når det gjelder det som skjer i FRP har skjedd nå i det siste, så det jo en del som har revet ned anseelse som det har tatt flere tiår å bygge opp. Dessverre. Hvordan da? Ved at man går imot egne utsagn og egen overbevisning for å tekkes andre. For å bli varmen. Det synes jeg veldig trist. For eksempel når Sylvi Listhaug, da, som jeg alltid har satt veldig høyt, når hun presterer å si at nasjonalkonservatisme og nasjonalsosialisme er det samme, omtrent, og at hun får frysninger av nasjonalkonservative, det er sterke meldinger, altså. Og det er helt stikk i strid med hva hun selv før har hevdet, hvor hun har stått opp for land og folk og vært kompromissløs på det. Hun har fått svi og blitt brunskvettet selv, helt ufortjent, etter min mening. Og jeg har vært i første rekke til å støtte henne i flere år, og det er det veldig mange medlemmer og tillitsvalgte som har gjort også, som nå føler seg rett og slett forrådt av at hun kan finne på å si det. Og også da, så kan man jo koble det også med utsagnene fra Siv om at de som vil være nasjonalkonservative og ikke liberalistiske for enhver pris, selv om vi er jo begge deler egentlig, men de som da vil sette Norge først da, og prioritere det høyere innenfor faktisk eksisterende ideologisk ramme, de kan finne seg noe annet å gjøre. Det er veldig skuffende fra folk som har stått opp for disse i alle år. Og dette er de jeg hører nå som reagerer sterkest, det er jo de som har vært virkelig hederlige og stått på, ikke vært redde for å eksponere seg, til forsvar for eksempel for Listhaug. For det har ikke vært helt sturent å forsvare Listhaug i alle sammenhenger. Det har ikke vært det, men det har folk gjort. Mm. Og så blir de falt i ryggen, sånn som i forrige uke. Det blir nok aldri glemt, dessverre. Mm.